Det var danska banketterlite og fikk skrivene av løypa. Ta på fyrir etterlite fyrir våre i Føroyum, var de ekvelia misnøgt ved futjarstøvna tja taimon på store bankanon, Sjóvinnubankanum og Føroyabanka. Bankaetterlite krauti at bankan avskriva månande meira enn det Atla Dam. Føroybanki var bjargaður av målfelanon den danske bank, men Sjóvinnubankin hei ikke målfela og hei tog onkan annan målleika enn å be landsstýrið hjelpa seg. Frutjadagen var Sjóvinnubankin av fundet vid landsstýrið og leiardagen og sunnudagen løgmaður og Jekvann Sundstein, landstýrsmaður i futjarmalon, nýjur at fundast vid donsku stjórnina støðuna. Og i gjørda morgenen høttar fund vi på slutter fortsatsrahara og bo han lana seg 200 millioner samme dag, så malet kunne være løst. Danska stjórnin sägs inte kunna hjälpa och föreska ombojene hilde så leina fram till Sjóbankan. Sjóbankin sägs helt inte kunna hjälpa och i gjørskvölde var Atla Dam och Jekvann Sundstein atter av fundet vid på slutter. Og her som fundet leie på slutteren avtale og 4 landstýrs ombojene som tar bare mette seg vera nøttar å genka under. Sambart avtalene lener danske Sjóbankin landstýren 300 millioner kroner og vi vil ha sett der og gjøre nødtjan grunn og skal eie og reka Sjóvinnubanka. Heromfram setter han så nevnte 30 millioner kroner er 200 millioner kroner i grunnen. Treidnar for landene er sera herrer. Danska stjórnin skal hava trutjar av taimon 5 nevndarlimnon og nødtja grunnen, og heromfram skal et nytt futjarlår oppskott gjerast 493 og alt sjåa búskaparstøðuni skulle letja enn búskaparatlan fyrir Føroyar. Birgir Danielsen, for første spiller det beinleis, det noe at nevnten er sett fra i Sjóvinnubankan? Nei, nevnten er ikke fra i Sjóvinnubankan, det er ikke. Det er okkara skilta. Vi er støv som jeg sier, at Lindland ikke har funnet for at endurrøysa kapitalvidskiften i bankan, og det er det gjøre. Og vi får sannsynligvis innkalla hunden vi vanligere fra 14 dager. Men nu har vi skilt av folk i Danmark at Sjóvinnubankin var ikke helt samt med banktilsynet om at det stod så ytterlig tidlig i Føroyum. Det ikke snåbeslitt at bankatilsynet skal komme opp i Danmark og fortelle hvordan det sender til? Sjóvinnubankin er pura samt vi bankatilsynet at det stender sitt til i Føroyum. Men er bankan næsne? Den futjarlige støvan i Føroyum er sera vanlig, og støvan i øynekvarjen banka som virkar i en samfella blir en spegilsmynd av tys virksomhet som er i samfellan. Og det er det som er rakt der føresko bankarna. Nei, jeg fikk ikke nek. Hvordan er det om? Jeg ber om tjej. Og hva satt der? Nei, jeg var trygt for 230 000. Så... Men jeg vet ikke, det er uttalen med oktober 2000. Håper det er best. Har du vært til penger ut? Ja. Og hva er det så stort å fyre denne penger? Jo, nei, det er alt ikke. Hun sier at man har garanti på 230 000. Sånn jeg var ikke. Fattak med åren. Fikk du ta pengene som du ville ha? Nei, 2800. Næst hvis jeg spør Atla du at tømmer båsene? Ja. En på bjarga sin egne skinne først, varst du. Så det var man ikke. Stort og så, er det så, kanskje nå for hjemme og det at sove vi går sammen, skal du troste på noen? Nei, det vet ikke, altså. Jeg er ikke så nek, altså. Per i heisen så kan det gjøre det selv. Det som jeg er. Er det utrastelig som du ikke får galt og sjekke oss ned i tøyntene som kom frem i morgen? Det er alt, og det er hver knøype som er. Så hvis man ikke får ta penger som man eier, så stekker det alt mest. Det er gjort.